Bortsett fra en person så tror jeg ikke det var så mange som skjønte hva som skjedde. Men det var noen ting som skjedde I privatlivet mitt som var vanskelig, uten at jeg har lyst til å snakke detaljert om det, men som var veldig tungt og som liksom traff meg. Og samtidig hadde jeg da en erkjent da at denne jobben jeg har og det på en måte den roll, ikke bare jobb, men det var jo hele rollen min, det var jo hele meg. Det ikke kan skille liksom privatpersonen Lars fra den offentlige redaksjonssjefen Lars Akerhaug. Uansett hvor jeg var og I alle sammenhenger, så var det det folk ville tenke om meg. Og at når jeg ikke var lenger var komfortabel med det, så var det veldig, veldig vanskelig. Så jeg var... jeg fikk I hvert fall... ble diagnostisert som deprimert, til dels alvorlig deprimert. Det var ganske tøft, ganske tungt en periode. Når du hørte de ordene der, var det sånn, nei, eller var det, åja? Nei, jeg hadde vel skjønt det selv da. Ja. Jeg hadde tatt alle disse selvtestene og så hvordan det så ut. Så det som, og jeg tenker vel kanskje at noe av det hadde ligget der før også, uten at jeg helt hadde tatt det på alvor. Med et sånt tungsinn da, og et mørke kanskje. Men så slo det veldig hardt inn da. Så når det ble sagt høyt? Ja, og på grunn av alle disse tingene som skjedde samtidig. Hadde det ene bare skjedd, så hadde det sikkert kanskje ikke sluttet en gang. Hadde det liksom kun vært noe privat, og hadde heller slått en vanlig jobb, så hadde det sikkert gått greit. Men når alle disse tingene skjedde på en gang, så var det var vanskelig, og det var ikke lett å få hjelp. Og det var tungt, altså. Og det skremmende, synes jeg, når du har det litt på avstand. Jeg jobber fortsatt med noen av disse tingene, men når du har det litt mer på avstand, så var det skremmende hvor fort man kan gå fra å fungere relativt normalt til å bli virkelig, virkelig syk. Altså. Ja. Jeg vet for lite om depresjon, annet enn at jeg har lest det sånn, gjerne sånn I populær... ikke populær kultur, men altså type artikler, enkle forklarer psykologer, at liksom for å skille mellom den her hverdagsdepresjonen, sånn type være litt deppa til den ekte depresjonen, at du ikke greier å se glede I noe som helst I hverdagen. Er det en nøyaktig beskrivelse? Ja, det ble ikke gøy å trene lenger, for eksempel. Og det var vanskelig å... så selv de tingene jeg på en måte hadde brukt for å liksom trøste meg litt, holdt jeg på å si, jeg ga ikke så mye mening lenger. Jeg gjennomførte det likevel da. Så jeg gjorde på en måte ting riktig. Jeg gjorde de tingene legen sa jeg skulle gjøre. Være I fysisk aktivitet, trene, være ute, alle de tingene der. Og det hjalp selvfølgelig. Men det også, I tillegg til det, også veldig vanskelig. Det var veldig vanskelig å se noen utvei. Å se at det gikk an å gjøre endringer. Og at det var mulig. Det vel først og fremst det som har forandret seg nå da, I høst. At jeg ser det tydeligere, at det går an å gjøre ting på en annen måte. Gjorde du noen spesielle grep da? Fant du ut av det selv, eller noe? Altså det det som at du, beklager nå bråker jeg litt, det det som at du får ikke, I en sånn situasjon så ikke så fryktelig lett å få hjelp. Fordi jeg har på en måte brukt det offentlige helsevesenet til sånne type ting før. Da har det vært mer planlagt at jeg har hatt konkrete issues, jeg har ting da, som jeg ønsket å ta opp og snakke med noen om. Da har jeg opplevd å få ganske god hjelp. Men når du står der og litt sånn mer akutt, så det på en måte enten å snakke med en eller annen person med sosionombakgrunn I kommunen, som man kan få veldig mye eller veldig lite ut av. Det litt sånn personavhengig, men det også litt bingo. Eller så det å bli lagt inn. Utover det så har du jo egentlig bare legen din. Så du er litt sånn prisgitt å ha, for min del I hvert fall, du prisgitt å ha en god lege. Men jeg har måttet jobbe med disse tingene selv, I all hovedsak. Jeg har selvfølgelig hatt noen jeg har snakket med, men jeg måtte jobbe meg gjennom det selv, ja. Hva det som var, når du ser tilbake på siste måneden, hva det som har fungert bra da, for deg? Det som fungerer jo, det jo ikke noe hokus pokus her, det jo de kjedelige tingene. Ha litt rutiner. Være I aktivitet, fysisk aktivitet, være ute, gjøre sånne type ting. Det liksom som med menneskerelasjoner, at det tar jævlig lang tid å bygge opp noe, liksom et fundament, og så tar det jævlig kort tid å rive det ned igjen, liksom? På sett og vis at det tar veldig lang tid, og at man kan ikke dekke, som du sier, det ikke noe quick fixes her, Nei, det hvertfall ikke noe quick fix, og jeg tenker at de tingene jeg
måtte jobbe med I sommer, må jeg fortsette å jobbe med. Det ikke noe som forsvinner sånn helt. Det ikke noe som bare kan skrues av. Men vurderte du ikke snakke om det, eller? For du sier jo, jeg vet ikke hvor mange du andre har snakket med deg om noe sånt. Det jo... Jeg har nesten ikke snakket med noen om det. Nei. Så bortsett fra noen veldig nære venner. Ikke så detaljert I hvert fall, men det jo mange som har skjønt at noe var galt. Så jeg snakker om det, fordi jeg tenker at det bør være greit å prate om det. Nå ble det jo kjent at jeg har vært sykemeldt, så da tenkte jeg at I et sånt format som dette, så det en ok ting. Og vi har litt tid da, så det en ok ting å si litt om. Når du gikk inn I sykemelding for eksempel, hva gjorde du da? Var det første tingene du gjorde da? Var det som å prøve å bygge opp igjen? Eller? Ja, det var egentlig jo... Altså det vanskelig å huske hva jeg gjorde akkurat da. Det var veldig vanskelig altså. Men jeg... Dette skjedde jo heldigvis samtidig med at samfunnet åpnet seg litt mer opp. Så jeg anstrengte meg for å være sosial. Og delta på litt aktiviteter og sånn som jeg visste jeg trivdes med. Så det hjalp. Må du gjøre noe sånt slags rollespill ut av det, eller du da liksom sånn lavmælt nedtone, eller prøver du liksom å, at du føler at du må spille litt sånn? Jeg jo sånn at jeg ofte fungerer best I små grupper, så jeg føler uansett at når jeg I litt sånn større sammenhenger, så det alltid litt rollespill. Jeg ikke så god til sånn mingling og sånn men jo helt klart sånn det måtte ta meg litt sammen og ta på en maske og heldigvis på en måte så var det også mye folk jeg ikke kjente for som jeg hadde kjent truffet tidligere da, som jeg ble kjent med I sommer og høst så det gjør det på en måte litt lettere for da må du og det hjelper nok litt også det å, når du har det sånn da Og ta deg litt sammen og prøve å være den beste utgaven av deg selv, for da ser du at jeg kan jo faktisk være en ganske ok fyr, eller person da. Jeg ganske spredt, for jeg også sånn I ekstremt tunge perioder, altså fant du ut at den fotballen, spesielt de 45 minutter jeg spilte I Nydalen, de gangene jeg har vært sånn ekstremt langt nede, så det jo sånn, da sånn, yes, så deilig var en time uten å gå liksom og ha vondt I magen, eller... gå liksom og stresse med liksom det man går og tenker på hele tiden da, ja. Og så bare sånn, fy faen, det var ganske digg, ja. Og så kommer det selvfølgelig snikke tilbake, men det hele tiden den der påminnelsen om at som jeg ser for meg som folk som har opplevd de verste som man kan oppleve som foreldre eller person gjennom livet, at liksom den der streben etter å skjønne at man kommer over ting selv de verste tingene det mulig å komme over da, selv om jeg for eksempel mine verste Marit, så sånn usikker på hvordan jeg ville I mitt sånt mitt huvud hvor jeg spinner så helt vilt ut med scenarier på om hva måtte vi satt der, liksom kom jeg tilbake til livet hvis det her hadde skjedd så jeg usikker på om vi hadde hatt styrken til det men det jo færreste som vet da, før man plutselig står oppe I det ja, nei det vet man jo virkelig ikke jeg vet ikke hva jeg skal si om det heller jeg tror at det mange som kan det åpenbart folk som har vært I mye vanskeligere livssituasjoner enn meg og som har klart å komme seg ut av det så, men det hjelper å gjøre det altså, det hjelper å, det var på en måte du, jeg følte meg nok veldig alene og jeg føler vel at jeg har vært ganske alene om det også med noen få unntak noen få veldig gode venner så har jeg måttet gjøre liksom jobben selv men det hjelper å gjøre som legen sier Altså det hjelper å gjøre de tingene, vær sosial med folk du får overskudd og føler deg bra med, og velge vekk de du gjør som føler deg, gjør at du føler deg dårlig. Og vær ute I naturen, det funker mye bedre enn medisiner og alt mulig annet. Altså. Jeg må bare si hvis jeg går over streken med, sånn der, Nei, det går bra. Med selvmordstanker og sånt, det altså noe som på en måte kommer I kjølvannet av en tung depresjon? Jeg tror at alle som så langt ned som jeg har vil tenke de tankene, men jeg har nok aldri på en måte vurdert det konkret. Det har litt å gjøre med at jeg har barn, og jeg vet ikke helt hvordan jeg ville taklet det om jeg ikke hadde hatt det. Det også litt skremmende å tenke på. Ja, mm. Helt klart det jo... Ja, det kommer jo inn I ligningen på en ganske tungt vis, ja. Så det har jo vært en hjelp da, på en måte. Og også det at du har barn gjør at du har en
en del av livet ditt hvor du nødt til å ta deg sammen og være pappa. Og ikke bare være deg selv med dine egne tanker. Hvordan var det? For det jo ikke gi noe av mørke og tyngden av det her inni deres, altså ikke få noe av det at bare det går ikke, det barn vil merke at noe gærent ja. De ikke dumme. Hvor gammel det? Jeg har ikke lyst til å gå på skole ja. Men barn kommer til å skjønne at noe galt det hjelper å snakke om det også men jeg var jo aldri på en måte der at jeg ikke fungerte som far eller omsorgsperson og jeg klarte det, og jeg tror det hjalp også. Det er litt sånn som trening og andre ting, at det hjelper. Mm. For du er nødt til å ta deg sammen. Sammen som at du liksom står opp hver dag og tar på deg klær og gjør sånne type ting. Mm. Så hvordan er det i dag, for eksempel? Altså, hvordan er det akkurat nå? Er det i forhold til at det var på det mørkeste? Jeg har det mye bedre nå. Mm. Det er det flere grunner til. Men jeg har bra folk rundt meg. Og jeg føler at selv om jeg på en måte ved å slutte i reset, kaste meg litt sånn ut i noe som ukjent, jeg vet ikke hva som dukker opp, så vet jeg at det kommer til å gå greit. Og da føler jeg meg ganske trygg på det, altså.